Ja, da skal det handle om desimaltall. Og aller først, hva er det for noe? Svaret på det er kort og greit at et desimaltall er et tall med komma i. For eksempel kan det være 1,5, det kan være 0,2, det kan være 30,0117, hva som helst. Hvis det er et komma inni, så er det et desimaltall. Så et spørsmål. Hvorfor er 3,4 mer enn 3,15? Når oss vet at 15 er mer enn 4? Det skal jeg forklare nå, ganske kjapt. Hvis vi ser på 3,15 her, så har oss dette med plasser. Og de forskjellige plassene i et tall som er veldig viktige. Tre tall her står framfor komma. Det er enerplassen. Så der er tre hele enere. Ett-tallet står, det er det første sifferet bak komma. Det er tidelsplassen. Så da er det en tidel. Fem-tallet står enda et hakk lenger bak, og det er hundredelsplassen. Så der er fem hundredeler i dette tallet her. Hvis vi ser på, jeg skal tegne pil opp der, sånn. Ser oss på 3,4, så er det fire tideler, fordi fire står på tidelsplassen, og tre hele. Og bak et sånt tall med en desimal for eksempel, det kan være flere, så er det fullt mulig også å slenge på flere nuller. Så 3,4 og 3,40, det er akkurat like mye. For dette er bare en null. Det er en null hundredeler. Og 40 er noe mye mer enn 15. Så det er ikke bare totale siffra som står bak komma, men som er viktig, men det er hva plass de står på med som er mye mer viktig. Og derfor så prøver jeg nå å si som regel ikke 3,15, men 3,15. For det er nå ikke 15 dette der. 15 er et tall som er en tier og fem hele i tillegg. Det er 15. Mellom 14 og 16. Og det tallet her, det har ingenting med 15 å gjøre. Det er bare 3,15. Så det kan oss nå tenke litt på når oss snakker om desimaltall. Det er greit å si 3,15, og her for eksempel 3,40. Så kan jeg i tillegg tegne en kjapp tallinje her. Siden begge tallene er 3, noe, så må de være mellom 3 og 4. Så jeg lager meg en tallinje som skal være mellom 3 og 4. Og midt mellom så blir det 3,5. 3,4, da må jeg dele inn i 5 der. Så deler jeg ned 5 videre. Nå har jeg delt inn i 10 deler. 3,4 er der. 3,15. Her er det 3,1 og 3,2 der, så det er midt mellom der. Så ganske stor forskjell på 3,15 og 3,4. Det var det foreløpig. Og videre i de neste videoene så blir det mer om, det blir litt om rekning med desimaltall. Og så blir det en god del om sammenhengen mellom desimaltall og brøk.